som skal tegne og forklare litt om Klimakur. Vær så god. Tusen takk, Ingvild. Veldig hyggelig å se så mange her. Veldig mange kjente fjes. Klimakur jo en fest for alle oss som interessert I klimapolitikk. Det en veldig god og solid rapport. Det gode analyser. Og man har gjort utredninger av 60 tiltak som kommer til å bli viktig når vi skal kutte utslippene de neste 10 årene. Klimakur selvsagt ikke noe fasit, det sier Miljødirektoratet også. Klimakur ikke noe fasit på hvordan vi skal kutte utslippene. Det skal politikeren fortsatt få lov å bestemme. Men for å nå våre klimamål for 2030, så vil vi helt sikkert trenge de fleste tiltakene som utredet I Klimakur. Og I tilfelle noen har glemt det, så skal jeg gi dere en superkjapp påminnelse om hva våre klimamål Vi har nylig meldt inn et mål om å kutte 50-55% I samarbeid med EU. Det vårt mål under Parisavtalen. Det ikke alle utslipp I Norge, men det sier ingenting om hvilke sektorer vi skal kutte, og om vi skal kutte I Norge eller I andre europeiske land. Så har vi som en del av samarbeid, altså den klimaavtalen vi har med EU, så har vi forpliktelse til å kutte 40% I ikke-kvotepliktig sektor. Så har regjeringen I Granavolden sagt at vi ønsker å øke ambisjonsnivået, eller vår ambisjon å kutte 45% I Norge med nasjonale tiltak, men det fortsatt bare en politisk ambisjon. Det målet vi enda ikke har fått, det det som vi trolig kommer til å få hvis EU øker sin klimaambisjon. EU-kommisjonen og EU-parlamentet ønsker å øke målet til 50-55%. Medlemslandene skal bestemme seg I løpet av året. Hvis EU går til 50 eller 55, så kommer Norges mål for våre kutt I ikke-kvotepliktig sektor til å bli et kutt på 50%. Og det blir da oppdatert som en del av en ny avtale med EU. Og det egentlig spørsmålet Klimakur har svart på. Hvordan skal vi innfri et mål på 50% kutt? Hvis det blir målet, så ser budsjettet vårt sånn ut. 194 millioner tonn over perioden, og budsjett for hvert enkelt år fra 2021 til 2030. Hvordan ligger vi sånn I forhold til de målene? Det ser vi da med utslippstranskrivninger, som viser effekten så langt det mulig å modellere av dagens politikk. Det en skraverte linje øverst. Det liksom vårt best guess på hvordan utslippene kommer til å utvikle seg herfra til 2030. Da ser vi at det et gap på 30 millioner tonn mellom det budsjettet vi sannsynligvis får og det vi tror utslippene kommer til å bli. Så det Klimakur har svart på hvordan skal vi lukke det gapet? Det mulig å gjøre det med de tiltakene vi har utredet? Og svaret på det ja. 60 tiltak gir kutt på over 40 millioner tonn, så vi når budsjettet hvis vi gjør alt I Klimakur I det tempoet som forutsatt, så når vi målet, og vi har litt å gå på. Ok, så det var basic intro, og her kommer det noen overordnede hovedpoeng som vi tenker viktig å løfte fram I Klimakur. Det første at vi får klimabudsjett nå, og det gir en helt annen måte å tenke klimapolitikk på enn vi har hatt så langt. Det egentlig to poeng her. Det første at vi får et samlet budsjett for hele perioden. Det betyr at tiltak vi gjør tidlig har mye større effekt. Et tiltak som vi gjennomfører I 2021 kan du gange effekten med 10. Mens du gjennomfører det I 2029, så har tiltaket bare effekt I 2 år. Så det viktig å komme I gang tidlig. Hvis ikke får vi dårlig tid I forhold til totalbudsjettet. Men det også en annen grunn til at det viktig å komme I gang tidlig, og det at vi får budsjett for hvert enkelt år fra 2021 til 2030. Og de årlige budsjettene må vi holde oss innenfor. Det en viss slingringsmonn. For eksempel hvis du ligger, eller det du får lov til, hvis du ligger litt over budsjettet ditt, så kan du låne 5% fra budsjettet det neste året. Så egentlig så ligger det et slingringsmonn på 5% som du kan ha. Du kan ligge 5% over budsjettet, men hvis du da kommer mer enn det på etterskudd, så heiser EU-kommisjonen, eller I vårt tilfelle ESA et rødt flagg, og sier «Hei, nå vi utenfor budsjettet her. Vi ligger ikke an til å nå målet, og da må vi selvfølgelig
iverksette tiltak for å komme under. Kan det skje med Norge? Hvis vi har budsjett på som tilsvarer 50% mål, vi ser på framskrivninger som modellering av dagens politikk, som ikke dårlig, så kommer vi til det punktet I 2023. Da kommer Norge til å ligge 6% over budsjettet for det året, og den som klima- og miljøminister I 2023 må gi en god redegjørelse til ESA og forklare hvordan vi skal komme oss under budsjettet og på riktig track mot å holde oss innenfor budsjettet over perioden. Men det da med framskrivninger. Så vet vi at klimakur, så gjennomfører alle tiltakene, så har vi litt mer slekk. Men vi kan se på hvor langt det slekket egentlig tar oss. 43 millioner tonn det som utredet. Og så har vi gjort noen regneøvelser da, for å se. Dette har også Miljødirektoratet gjort, så det ligger noen gode, interessante eksempler I klimakur også. Vi har gjort noen andre. Vi har sagt at, ok, la oss si at klimapolitikken ikke blir så effektiv at vi greier å utløse de dyreste tiltakene, de som over 1500 kroner per tonn I tiltakskostnad. Da forsvinner 15 millioner av de kutta som utreder klimakur. Hvis vi I tillegg gjennomfører hele omsetningskravet med avansert biodrivstoff, så forsvinner 4 millioner tonn til. Og hvis vi ikke kommer raskt nok I gang, at alle tiltak I klimakur blir forsinket med et år, da mister vi 5 millioner tonn til. De som har finlest og kan talle godt, som jeg vet noen av her, de vil se at de to siste der, altså biodrivstoff og utsettelse, litt annet enn de tallene som opplyder I klimakur. Men det for at vi først har tatt ut de dyreste tiltakene. Tatt ut alle de dyreste, som bort alle de dyreste tiltakene, og det gjør at også effekten av de andre blir litt annerledes. Hvis dette skjer, som ikke et totalt usannsynlig scenario, så har vi mistet 19 millioner tonn, og da ligger vi under det budsjettet som vi har for hele perioden. Eller over når det gjelder utslipp. Ok, andre poeng har vi berørt litt. Dagens klimapolitikk ligger I referansebanen, så langt det mulig å modellere. Det betyr at nye kutt krever ny eller forsterket politikk. Og det det klimakur Vi har sett på hva mulig å gjøre I tillegg til det vi allerede har I klimapolitikken. Her nøkkelgrafen I klimakur. Det da alle 60 tiltakene fordelt på tre ulike kostnadskategorier. Under 500, 500 til 1500 og over 1500 kroner per tonn I tiltakskostnad. Tiltakskostnad, for å si to ord om det, det jo da tiltakskostnaden over hele tiltakets levetid. Så noen tiltak som blir gjennomført her vil også gi kutt etter 2030. Et annet poeng at det sier jo bare noen kostnader på tiltaket og ikke mulige næringseffekter. Vi ser for eksempel at noen av de tiltakene I maritim sektor, sjøfart, fisk og havbruk, de ligger I den dyreste kostnadskategorien, men vi vet jo også at det her vi har størst mulighet for å utvikle grønn konkurransekraft og, ha næringseffekter I Norge. Fargen på boblene viser hvilken sektor tiltaket kommer I, og størrelsen på bobla viser effekten av tiltaket. Jo større boble, jo større effekt. Men husk at effekten her I tillegg til eksisterende klimapolitikk. Det betyr at noen boble her mindre enn de egentlig skulle ha vært hvis du tok hensyn til hele effekten over altså også det vi har på eksisterende politikk. Og det har vi prøvd å vise ved å modellere noen av de her litt. Her ligger det lette varebiler, her ligger det tunge varebiler. Som sagt, bare ny effekt modellert her. Hvis vi ser på effekten som allerede ligger I referansebanen, så boblene litt større. Og hvis vi gjør det samme med det store tiltaket her, som elbiler, så det sånn. Det referansebanen, pluss de nye altså effekten av de nye tiltakene som utløst I klimakur. Og det viser jo litt at man kan ikke se seg blind på boblene og tro at det gir et reelt bilde av hva vi skal gjøre I klimapolitikken herfra til 2030. Det vi skal gjøre I klimapolitikken å opprettholde det vi har, pluss å gjøre en god del nytt. Vi kan ta to ord om jordbruk, ettersom det har vært diskutert relativt mye I etterkant av klimakur lagt frem. Det vi ser her de 5 millioner tonn, som de tiltakene som modellert I klimakur.
Det gir totalt 5 millioner tonn I kutt, altså akkurat det samme som det kuttet eller ambisjonsnivået I den avtalen som jordbruksorganisasjonene inngikk med regjeringen I fjor. Den har også et kutt på 5 millioner tonn, men ettersom det foreløpig bare en avtale som ikke backa opp med et konkret politikk, så ligger ikke det inne I referansebanen. Så dette egentlig det samme, men selvfølgelig litt epler og pærer. I den frivillige, altså frivillige avtalen så ligger det også litt utfasing av fossil drivstoff I traktorer og andre maskiner, og det ligger litt fossil energi til oppvarming I bygg. Men alle tiltakene som gjort til Klimakur er også omtalt I avtalen mellom regjeringen og jordbruksorganisasjonene. Så ambisjonsnivået omtrent det samme. Klimakur, litt forenklet, en måte å innfri, backe opp den avtalen som inngått med politikk. Så klimakur en måte å innfri den avtalen på. Det finnes også andre. Ok. Det ligger mange interessante analyser I klimakur. Altså det rett og slett gjort et ordentlig godt stykke arbeid. Mange interessante analyser. En av dem handler om nåtidsskjevhet. Altså at penger I dag verdt mer enn penger I morgen. En tradisjonell privatøkonomisk analyse vil si at hvis et tiltak lønnsomt over 7-8 år, så vil man gjøre det. Da det lønnsomt. Hvis du ser på kostnaden I hele tiltakets levetid, så da vil det bli gjort. Det man har sagt I klimakur at det ikke nødvendigvis sånn, for at en tiltakskostnad I dag, det blir lagt mye mer vekt på den enn en besparelse som fordeles over flere år inn I fremtiden. Det nåtidsskjevhet, og det gjør at det ganske vanskelig å utløse en del tiltak, selv om det privatøkonomisk lønnsom. Vi har illustrert det her da, med å se for eksempel på noen segment av transportsektoren. Tiltakskostnaden det som ligger under streken det første året. Den betydelig. Og en elektrisk, for eksempel en elektrisk varebil, så vil du ha besparelser som fordeler seg flere år inn I fremtiden, så lenge bilen går. Hvis du øker CO2-avgiften, så blir besparelsen større. Nå vil det kanskje være privatøkonomisk lønnsomt, hvis du virkelig gjør den analysen og regner det hjem. Men for mange så vil den første søyla bli lagt så mye vekt på at det tiltaket ikke blir utløst. Det kommer ikke til å skje. Derfor har vi nullutslippsfondet som gjør noe med investeringskostnaden. Det et hovedbudskap I Klimakur. Tiltak må rettes mot investeringskostnaden. Hvis ikke det bare de som gjør ordentlig analyse av de store som gjør det. For å få med hele feltet, så må vi ha tiltak som treffer investeringskostnaden. Det ser du som vi klarer godt for lett og tunge varebiler nå. Men vi må også over I de tunge delene av transportsektoren, og vi må over I andre sektorer etter hvert. Et annet viktig poeng med den nåtidsskjevheten at forbud, krav og påbud blir viktige verktøy. Fordi at da utløser du tiltaket. Samme om analysen, altså da trenger du ikke gjøre en kostnadsanalyse over et levetid. Da har du et styringseffektivt verktøy som utløser tiltaket. Et eksempel på det som I klimakur, det konvertering fra gasskjel til elkjel I industrien. Tiltakskostnaden over hele levetiden, som mange år, 680 kroner per tonn. Privatøkonomisk nåverdianalyse etter boka. Så tiltaket lønnsomt med en CO2-avgift på 1500 kroner per tonn. Men som så mange vil ha I praksis, krav om at det skal tjenes inn, tiltaket skal nedbetales I løpet av 2-3 år, så må avgiften være 2000 kroner per tonn. Derfor sier Klimakur, det tiltaket vi har utredet her, vi varsler et forbud fra 2030. Vi kan ha støtteordninger I den perioden vi skal faste ut. Men hvis vi har så sterke tiltak, så vil effekten komme lenge før. Det så vi med utfasing av oljefyr. Vedtak fattet I 2012 skal bli forbudt I 2020. Utslippet falt raskt fra 2012 til 2020, og når det kom til 2020 så var det nesten null. Forbud virket, og det virket lenge før det trer I kraft. Hva som avgifter? Avgifter viktig. Avgifter
en viktig del av klimapolitikken. Det blir veldig dyrt og vanskelig hvis ikke vi har avgifter. Men for at det skal utløse tiltaket, så egentlig den opptrappingen vi har på CO2-avgiften helt feil. For den gir en gradvis økende kostnad over tid. I transportsektoren så ser jo kostnadskurva sånn ut. Altså du skulle utløst tiltaket for eksempel på varebiler i dag, så måtte CO2-avgiften vært typisk 4-6 000 kroner per tonn. Når du kommer til 2030, så det kanskje, så det kanskje lønnsomt. Så derfor, avgifter må vi bruke, men for at det virkelig skal utløsende tiltak, så må det utformes kanskje mer som sånn karbonavgift til fordeling, NOx-fondet, der du samler inn provenyet og fordeler det ut igjen til konkrete tiltak i den sektoren det gjelder. Ok, nå ser jeg for to minutter igjen her, men jeg har fått lov å gå fin ut over tiden, så jeg har egentlig seks, bare så du ikke blir sur på meg. Hvordan kan vi utløse tiltakene? Dette skal Marius snakke om med politikeren, men skal bare si to ord her. Noen veldig kjappe poeng, og det delvis oppsummering av det jeg har sagt. For det første, vi må ha ny politikk. Det det klimakur handler om, ny og forsterket politikk. Hvis ikke vi får det, så går vi sannsynligvis i budsjettveggen i løpet av noen ganske få år. Det viktigste budskapet i klimakur er egentlig at vi må raskt forsterke politikken på alle områder. Vi må gjøre mange ting samtidig, og vi må gjøre det kraftfullt. Så vi har nesten lyst til å gi med der, men vi har også listet opp noen andre. Avgifter, viktig, gi drahjelp, øke lønnsomheten i alle tiltak, men virkemidler må rette mot investeringskostnad. Styringseffektivitet er et ord som miljøbyråkrater elsker. Det betyr at du har høy grad av sikkerhet på at du når at den virkemidlet du bruker gjør at du når målet. Da tiltaket styringseffektivt. Vi må ha mer av det. Det alt fra investeringsstøtte, det forbud, det påbud, det omsetningskrav. De tingene må vi ha mer av, og det enda viktigere når vi må styre etter årlige utslippsbudsjett og et samlet budsjett for hele perioden. Miljøkrav i offentlige anskaffelser, der sa Ellen Hambro så forsiktig at det et velegnet virkemiddel i klimapolitikken. Altså det et skikkelig understatement, for det en sånn gjennomgangstema i klimakur i veldig mange tiltak er at offentlige anskaffelser det styringseffektivt, det tiltaket eller det virkemiddelet som utløser veldig mange av tiltakene. Staten og store statlige etater må gå foran, men vi må også hjelpe mindre kommuner og mindre aktører til å stille mye strengere krav i de offentlige anskaffelsene. Kommuner må gi større handlingsrom. Det et eget kapittel om kommuner i klimakur. Omtrent halvparten av tiltakene som utredet har kommunene stor påvirkning på. Så kommunene viktig, det handler om kommuneøkonomi, men også om juridisk handlingsrom og hvilke krav og insentiv vi gir til kommunene fra statens side. NTP-målene må innfris. Det ligger delvis i referansebanen, men vi må ha infrastruktur og politikk som gjør at vi klarer den siste biten. Da skal vi starte inn for landing, men to ord til slutt. Vi venter jo egentlig fortsatt på det ordentlige, skikkelig gode klimabudsjettet i Norge. Det helhetlige budsjettet som kan kalles et klimabudsjett. Solberg-regjeringen har to sjanser til, som kan vi regne med, kanskje mer. Vi har satt opp noen ting som vi mener må være med i årets budsjett, for at det skal kalles et veldig godt klimabudsjett. Vi må få på plass investeringsbeslutning for karbonfangst og lagring. Det viktig for norske utslipp. Det viktig teknologiutvikling for å kutte utslipp i andre land. Vi må øke investeringsstøtte i de tyngre delene av transportsektoren og også andre områder. Men vi må kombinere det med økte avgifter, for eksempel både CO2-avgifter og CO2-komponenten i engangsavgifter. Og vi må ha litt mer penger til fylkeskommunene. Det handler både om totale rammer, men det handler også om insentivstrukturen. Som insentivstrukturen i dag, så får kommunene akkurat like mye penger om de kjøper dieselbusser eller elbusser, om de kjøper dieselferger eller elferger. Insentivstrukturen er ikke riktig. Vi må gjøre det lønnsomt for kommunene å investere i nullutslippsteknologi. Og helt til slutt ligger veldig mye god klimapolitikk i Granavolden, som trafikklyset våre, ikke helt systematisk, men i hvert fall de trafikklyset våre viser at det er veldig mye som enda ikke er gjennomført. Hvis man gjennomfører Granavolden, så det en veldig god start på å nå målene som også er utredet i klimakur. Bra, da tror jeg vi går over. Ingvild, du kan få lov å ta over herfra.
Kan du ikke det? Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Stig, for en gjennomgang der. Da skal vi få tre korte innlegg fra noen av de sektorene som kanskje mest behandlet I Klimakur, og vi begynner med landbruket. Så hjertelig velkommen, Sigrid Jørngård, generalsekretær I Norges Bondelag. Skal jeg klikke opp for deg? Der ja, der kom den rette bakgrunnen for meg. Takk for invitasjonen. Klimakur peker på flere spennende muligheter, også for norsk landbruk. Men da rapporten ble lagt fram, så var det nok mange som satt igjen med en følelse av at det eneste løsningen for klima var å kutte kjøttet, og bare akseptere konsekvensene av et endret kosthold, nemlig 5000 tapte bondeårsverk, brakklegging av matjord, tilsvarende all dyrka mark I hele Nord-Norge, og dermed også en økt konflikt mellom bygd og by I klimasaken. Og disse konsekvensene ikke tatt med I regnestykket I Klimakur. De har regnet ut at mindre kjøtt vil gi en økt livskvalitet hvert milliarder av kroner, men ikke tatt med verdien av mindre bosetting og sysselsetting I distriktene, og for eksempel gjengrodd kulturlandskap. Og for Norges Bondelag så blir det en helt feil tilnærming og et svært mangelfullt beslutningsgrunnlag for de som skal velge de beste klimatiltakene fremover. Vi kan ikke definere hva som et bærekraftig landbruk bare ved å måle klimagasser. For skal vi ha et bærekraftig landbruk, så må vi se på arealet. Og I Norge det sånn at 2/3 av matjorda kun kan brukes til gras, og kjøtt fra kyr og sauer og geiter blir derfor en viktig del av et bærekraftig norsk landbruk. Men også mer satsing på matkorn, grønt, frukt og bær der hvor det mulig. Men Klimakur forteller også en annen historie som har gått under radaren så langt. I rapporten så pekes det på flere klimaløsninger som vil gi forholdsvis store klimagasskutt. Klimaløsninger som vil forbedre norsk landbruk I stedet for å redusere norsk landbruk. Og jeg mener at det her en mulighet som vi ikke bør la gå fra oss. Vi har allerede en avtale med regjeringen om å kutte utslipp fra jordbruket tilsvarende 5 millioner tonn CO2-ekvivalenter, eller som en del av dette øke opptaket av karbon I jord, som Stig også nevnte. Og vi nå I ferd med å lage en klimaplan som gir dette kuttet uten å kutte I matproduksjon. Men som Klimakur peker på, så krever det virkemidler fra en regjering da, som må vise vilje til å satse på en bærekraftig matproduksjon. Og jeg vil peke på noen konkrete virkemidler. Og jeg nevner Enova først. Ny treårig avtale for Enova jo I Kjømda. Og det en utmerket mulighet, mener jeg, til å se på hvordan Enova kan spille en mye viktigere rolle også I landbruket. Enova brukes I dag til å fremme teknologi som kutter fossile utslipp. I fremtiden så mener jeg at de også må brukes til å fremme teknologi som binder karbon, for eksempel med biokull. Og så etterlyser jeg en økt satsing på landbruksteknologi. Jeg kan love dere at bønder skikkelig ivrige brukere av ny teknologi, så lenge den tilbys I et marked til en overkommelig pris. Så jeg har lyst til å si noe om biodrivstoff. For Klimakur foreslår jo et omsetningskrav for anleggsdiesel som også traktoren bruker. Og det kan være en god idé, fordi at denne Tesla-traktoren dessverre ikke like om hjørnet. Men bonden har få muligheter til å ta ut denne merkostnaden I markedet. Vi må passe på sånn at et omsetningskrav ikke svekker konkurransekraften til den norske bonden, og I realiteten fører til at matproduksjon og utslippet flyttes utenlands. Og så vil jeg nevne et tredje tiltak, og det kaller vi klimakalkulatoren, for vi I ferd med å rulle ut en klimakalkulator for bonden, som gjør at hvert gårdsbruk I Norge får sin egen klimaberegning og muligheten til å måle seg opp mot en benchmark. Det skikkelig god bruk av big data I landbruket. Men bønder, de jo eksperter på agronomi og på husdyr, og nå må de I tillegg bli eksperter på klimavennlig produksjon. Dette her skal selvsagt være et spleiselag, men vi mener at det må brukes offentlige midler til et klimakunnskapsløft I jordbruket.
Og så litt om hva Klimakur ikke er. Klimakur ser bare på ikke-kvotepliktig sektor. Det viktig at regjeringens kommende klimamelding tar med hele bildet. For oss i landbruket så spiller også skogen en viktig rolle i klimasammenheng. Og så gjør ikke Klimakur forskjell på ulike klimagasser. Vi tror at vi etter hvert må skille mye mer mellom kortliva og evigvarende klimagasser. Så helt til slutt så vil jeg si noe til dere politikere og alle andre her i salen, at dersom du vil bidra til et mer bærekraftig norsk landbruk, så kan du gjøre det neste gang du i butikken altså, og handle mat. For enten du skal ha sau, eller storfe, eller agurk, eller potet, eller kjøtt, eller brød, eller ketchup, eller brød, så velg norsk. Det bare med grønn bunnlinje den norske bonden kan ta del i klimadugnaden. Takk for meg. Tusen takk til deg, Sigrid. Nå skal vi også få høre fra den boblen som plutselig blir mye større når vi tok med allerede eksisterende politikk. Så Camilla Ryste, kommunikasjonssjef i NAF, vær så god. Tusen takk, og takk for invitasjonen til å snakke om tiltakene som foreslått for personbilene i Klimakur-rapporten. Elbilpolitikken langt på vei både et forbilde og et skoleeksempel. Det en suksess, og det viser at man får med seg folk på omstilling og klimakutt når man bruker gullerøtter fremfor pisk. Nå ca. 10% av personbilene elektriske, og det selges flere elbiler enn bensin- og dieselbiler til sammen. Utslippene går ned, selv om bilene blir flere. Likevel ga høstens valg mange politikere en liten støkk. Flere steder ble det et protestvalg og et bompengevalg. Partiene skjønner nå at en klimapolitikk uten å få med seg folk dømt til å skape sterk folkelig motstand og store politiske bevegelser. Partiene søker en balansegang. Mest mulig klima for minst mulig folkelig motstand. Det som viktig for NAF sine medlemmer først og fremst å ha en effektiv hverdagsreise, ikke å bruke bilen sin til mer tid. De ønsker å kunne levere i barnehagen, komme seg til jobben, handle middag på veien hjem og få ungene på fritidsaktiviteter, uten at det tar så lang tid at de ikke rekker alt, eller at det koster så mye at det blir en belastning på familiens økonomi. Klimakur sier det to forhold som skal til for å få ned klimautslippene fra biler. En at biltrafikken inn til byene ikke skal øke, det såkalte nullvekstmålet. Det andre at innen 2025 skal alle nye biler være nullutslippsbiler, det såkalte 2025-målet. NAF mener det tre gullerøtter som vil være avgjørende fremover, og som vi synes utvalget i varierende grad tar tak i. Moms, hurtiglading og kollektivtrafikken. Først litt om moms. Det godt å se at Klimakur så tydelig på å fastholde 2025-målet. Dette viktig, fordi hvis man setter målet først, har det føringer for fremtiden for momsfritaket på elbiler. Det en svakhet i rapporten at den ikke diskuterer mer inngående det aller mest brennbare politiske spørsmålet nå, nemlig fremtiden til fritaket for moms på elbiler. Moms vil gjøre elbilen fra 50 000 til 200 000 kroner dyrere. Og det selvsagt at sånne summer påvirker hva slags bil vi velger å kjøpe. Hvordan skal moms fases inn uten at det da svekker elbilens konkurransekraft og tar oss lengre bort fra 2025-målet? Vi frykter at bensin- og dieselbilen blir gjort tilsvarende dyrere hvis moms på elbiler kommer for tidlig. Da blir målet med bilavgiften å fylle opp statskassa, ikke å oppnå 2025-målet. Og da vi tilbake til det viktige spørsmålet om folk vil oppleve dette som rettferdig. NAF mener derfor at det bedre å holde på gulleroten, momsfritaket, til elbilene konkurransedyktige, både på pris og på rekkevidde. Den andre gulleroten vi mener det viktig å jobbe med hurtiglading. En bra ladeinfrastruktur kurerer rekkeviddeangst. Her det en stor jobb å gjøre. Situasjonen i dag denne.
Det må bygges 5000 nye hurtigladere innen 2025. Mange av disse må være langt sterkere enn I dag, og det må komme mange flere ladehubber hvor mange biler kan lade samtidig. Det ulik prising og veldig forvirrende informasjon på ladestasjonen I dag, og avkjørselen dårlig skiltet, så det vanskelig å vite hvor du finner ladestasjonen. Her utvalget I liten grad opptatt av disse problemene som de vi som forbrukere møter. Det folk flest lurer på om det går an å lade elbilen når det regner, og hvordan de finner frem til ladestasjonen. Vi hadde håpet at utredningen var tydeligere på hva som skal til for å få med oss forbrukerne på å bytte ut bensinpumpa med hurtigladeren. Jeg har selv nylig vært på min første langtur med elbil, og det jeg tenkte basert på de erfaringene var at det ville ikke vært noe for min gamle mor på 75. Den siste gulroten vi opptatt av kollektivtrafikken. En ny reisetidsundersøkelse som NAF har gjort viser at kollektivtrafikken ikke rigget godt nok I mange av de store byene. Så det ikke rart at mange opplever bompenger som et middel til å få inn mer penger, ikke til å få ned trafikken, for de har rett og slett ikke et godt nok alternativ til bilen I sin hverdag. NAF mener at kollektivtrafikken må være på plass først. Oslo den eneste storbyen med et godt kollektivtilbud inn til sentrum. Og I Oslo har protestene mot bompenger vært mindre enn for eksempel I Bergen og Stavanger. Og så må politikerne snart bestemme seg for om bompenger I by skal være et middel for å få inn penger eller et middel for å få ned trafikken. Det fortsatt høyst uklart. Paradokset at jo mer du lykkes med det ene målet, jo mindre lykkes du med det andre. Til slutt, for de som mer glad I pisk enn gulrot, så det nok forslag også I Klimakur. Opptrapping av CO2-avgiften vil bety 200 kroner ekstra for en full tank med bensin eller diesel. Færre parkeringsplasser og økte bompenger trekkes også frem som tiltak for å oppnå nullvekstmålet. Debattene og erfaringene fra forrige valg gjør nok at de fleste partier tenker seg om både en og to ganger før de kjører på med pisk, uten å ha gode alternativer og gulrøtter på plass. Det tror vi I NAF klokt. Takk. Tusen takk, Camilla. Da det siste sektor ut. Det den ikke-kvotepliktige delen av industrien, dere. Og Gunnar Grini, som bransjesjef for gjenvinningsbransjen I norsk industri, skal få lov til å si litt om hva dere tenker. Ja, jeg har ikke noe, som de sier, jeg har ikke noe slide som viser industri, men navnene står fint. Gunnar Grini fra norsk industri. Altså der fastlandsindustrien kan bidra I forbindelse med Klimakur, det jo at vi en stor kjøper av transporttjenester. Industrien har jo egne verktøy og anleggsmaskiner, de har egne prosessutslipp, og de har avfall som man kan materialinvinne. Og når det gjelder da avfall til materialinvinning, som også Klimakur sier litt om, så jo det krav allerede som kommer fra Europa, som allerede gjelder for Norge, og som vi må innføre, så det på en måte ikke noe problem. Når det gjelder klimanøytral næringsrapport og maskinpark, så det jo sagt litt allerede, altså der må vi ha støtteordninger som fasiliterer overgangen til bruk av elektriske eller hydrogendrevne ladene skal være, næringskjøretøy og maskinpark. Vi må ha virkemidler som forskjerer utbygging av ladeinfrastruktur til, altså på vei, til sjø og så videre. Altså på sjøfart så det jo snakk om mer enn å bare ha landstrøm, ikke sant? Det må være ladestruktur som gjør at du kan lade, ja, lade skip, rett og slett. Ikke bare altså hotellstrøm når skipene ligger i havn. Og det med å bygge ut kollektiv, det vil også frigjøre og bruke av ny teknologi, det vil også frigjøre veikapasitet I byområder, så man kan tilrettelegge for næringstransport eller klimavennlig næringstransport I byområder også. Så det en viktig sak for industrien med transport, der kan vi bidra. Når det gjelder egne prosessutslipp, så det klart at vi kommer også til å jobbe med virkemidler for CCS utover de fullskalprosjektene som alle ligger I Kjømda, altså det vi kommer tilbake til I høringen, hvilke virkemidler vi ser for oss der. Og så tenkte jeg å bruke resten av tiden min nå på å snakke om prosessindustriens egne utslipp, altså prosessutslippene til ikke-kvotepliktig sektor. For der det jo sånn at I dag så har vi en avgift som blitt veldig høy for ikke-kvotepliktig sektor. Og det som veldig absurd for oss, det jo at altså industri som for liten til å være kvotepliktig, de får en veldig høy avgift, de får det dobbelt av kvoteprisen. Og det jo ofte industri som skjermet I andre EU-land fra CO2-avgifter.
Så det man egentlig sier at småbedrifter som har liten evne og som skjermet fra den kostnaden I andre land, de skal betale dobbelt så mye som de som store nok til å være I kvotesystemet. Og de skal betale, hold på å si, det blir jo ikke noe sammenligning med, for de betaler ingenting I andre land. Så det, men samtidig så skjønner jo vi også at tiden for at man ikke skal betale for utslippene sine, den forbi. Altså ikke kvotepliktig sektor må også betale noe for utslippene sine. Men det må være en rettferdighet til dette, og det må være en logikk I det, sånn at ikke småbedrifter plutselig skal betale dobbelt så mye som store. Og hvis man skal øke kostnadene, sånn som det man diskuterer I Klimakur, da, til 1500 kroner per tonn, eller 2000 kroner per tonn, så det snakk om at småbedrifter skal betale 68 ganger så mye som store bedrifter innenfor samme bransje eller sektor. Og det sier seg selv at det funker ikke. Da tiltaket egentlig at vi skyver ut industrien, I stedet for at vi får en klimavennlig og klimaneutral konkurransedyktig industri. Så det vi har foreslått, det at man bruker industri innen kemisk reduksjon, elektrolyse, mineralogisk og metallurgiske prosesser, som fikk en avgift nå I statsbudsjettet I år, og så lager man en klimaavtale for den sektoren nå. Og det vil jo da innebære, sånn som vi ser, at man kan ta en opptrapping av avgiften over for eksempel en 4-5-årsperiode, opp til kvotepris, samtidig som man kombinerer det med støtte fra Enova til moden teknologi, sånn at man liksom kan gå over til biogass, kan gå over til hydrogen, kan utvikle gode løsninger, og at ikke hele overskuddet I stedet skal gå inn I statskassa. For da blir det jo ikke utviklet denne industrien. Da går jo hele overskuddet et annet sted, og vi får ikke til de investeringene som skal til. Og den modellen der vil jo også gjøre det at bedriftene våre får like konkurransevilkår med utenlandske konkurrenter, og de får usigbarhet, de får støtte til å drive en omstilling, og så kan gå ganske fort, gitt at man tilrettelegger det på en god måte. Så der vi på en måte på det at vi trenger litt sånn landbrukar for eksportindustri som ikke kvotepliktig, og så kan jo den modellen utvikles til andre industrigrener når vi ser at det fungerer. Så vi også på dette med støtte til FoU-innovasjon. Altså, det må være ordninger som gjør at man får økt støtte I prosjekter, hvor hovedformålet å kommersialisere nye produkter og prosesser med lavt klima- og miljøfotavtrykk. Og at det finnes god støtte til bruk av ny miljøteknologi, altså first-of-a-kind-anlegg, som reflekterer samfunnsøkonomiske mergevinster og bedriftens risiko, sånn at man tør å ta steget og satse på ny klimateknologi, og at det lettere for bedriften å gjøre dette her. Vi har også tatt lov for et eget pilot-S-program hos Enova, tilsvarende vi har for pilot-E I dag. Pilot-E handler jo på en måte om å strømlinjeforme støtteløpet for bruk av ny energiteknologi. Og tilsvarende kan man se for seg et program for sirkulære løsninger som en del av overgangen til lavutslippssamfunnet. Men det viktigste I dag å fokusere på at vi trenger på en måte avtalebaserte virkemidler for ikke-kvotepliktig industrisektor for å redusere prosessutslippene deres. Og det håper vi kan få til I revidert budsjett I år. Og det tror vi en god vei videre for ikke-kvotepliktig sektor. Til slutt så skal jeg bare nevne kort at veikraftet for olje- og gasssektoren fra Konkraft det kom på fredag, og der målsetningen at olje- og gassektoren eller industrien I Norge skal redusere sine absolutte klimagassutslipp med 40% I 2030 sammenlignet med 2005, og redusere utslippene til nær null I 2050. Så det jo et voldsomt klimagrep fra olje- og gassektoren. Så da det bare å følge med på fredag, dere. Takk. Ja, da det tid for politisk debatt. Og spørsmålet jo, har politikerne skjønt alvoret og behovet for tempo? Altså, bruker vi et halvt år på å få til en stortingsmelding, så det 3-4 millioner tonn bak skjema. Så her vi veldig spente på hva som skal gjøres med en gang, og hvordan vi skal klare å løse dette. Og til å lede debatten, så vil jeg gjerne ønske velkommen Marius Gjerse, nei, Marius Holm! Hæ? Marius Holm, vår leder I Zero! Takk for det. Og et kjempebra panel med fire partier, alle stortingsrepresentanter fra Energi- og Miljøkomiteen, og det Kjetil Stenseth fra Venstre, som også komiteleder. Det Lene Westgaard Halle fra Høyre, det Espen Barth Eide fra Arbeiderpartiet, og det Ole André Myhrvold fra Senterpartiet. Vær så god og ta plass alle sammen. Ja, du vil ha den jeg skal se, da tar jeg den. Kanskje vi skal rett og slett bare begynne der siste taler sluttet. Det var jo en veldig konkret problemstilling vi fikk der. Regjeringen la stor vekt på oppryddingen I CO2-avgiften, at man gjorde den flat, at alle sektorer skulle ha lik avgift. Unntakene forsvant, lavsatsene forsvant. Det jo vakkert fra et økonomisk, fagøkonomisk ståsted. Alle utslipp har fått lik kostnad, men
Ulempen jo at det gjør det jo vanskelig å øke avgiften der den bør økes, når man samtidig må innføre avgift som virker helt urimelig, sånn som at små bedrifter får høyere utslippskostnader enn store. Kan vi ta en liten kjapp runde på den først? Bør vi egentlig ha en flat avgift, eller bør vi ha handlingsrom til å differensiere, at vi skrur til der hvor det funker, men venter litt der hvor det har negative konsekvenser? Kan vi begynne med regjeringspartiene, siden dette jo en venstre hjertesak, Kjetil. Ja. Altså, det viktig å få på plass en bunn, da. Og så må vi selvfølgelig se på, som Gunnar fra Norsk Industri sier, at det kan være virkemidler som vi ikke har utviklet enda. Det må vi bruke, og så få på plass mer insentiver, så at vi ikke fortsetter å trappe opp til at dette her bare slår beina under de aktørene, for det jo ikke noe poeng. Så det andre hensyn her også, selvfølgelig, og det jo at vi skal jo også gjøre økonomien mer sirkulær. Så det å gjenbruke og bruke ressursene lengst mulig også et moment i det her, så det må vi jo balansere med hvor heftig vi skal trappe opp. Så det absolutt å se på virkemidler som vi ikke har i dag, det aktuelt. Mm. Lene, det aktuelt å differensiere CO2-avgiften igjen? Så det jo sånn der, jeg har jo en sånn personlig drøm jeg innrømmer, at vi får til et eller annet internasjonalt på akkurat det med CO2-avgift. Og at det hadde ligget i bunn, det hadde vært liksom det vakre målet. Det har vi ikke. Nei. Men siden vi ikke har det, så altså, det jo, jeg må innrømme at sånn personlig så jeg veldig glad i det å ha den flate. Men jeg tror kanskje noen av de henvendelsene vi får mest av når vi sitter i denne komiteen, ulike bransjer som ønsker fritak. Så vår sånn daglig kamp med CO2-avgiften jo heller det å holde igjen på alle som ønsker unntak, heller enn at det liksom trøkkes til ekstra på noen områder. Men ja. Ja, og da kan vi gå til opposisjonen. Espen, dere har faktisk foreslått en justering der. Hva går den ut på? Ja, vi går inn for en alternativ modell, og mye mer i tråd med det vi hørte fra industrien. Det å ha sterke og ambisiøse mål om bevegelse mot, ideelt sett mot nullutslipp, men at de skal være både ambisiøse og realistiske, og at man går i et partnerskap per sektor og per type industri for hvordan man kommer dit, slik at man kombinerer støttetiltak med veldig tydelige avtaler om hvor man skal avgiftsmessig. Vi tror det mye mer realistisk å få til. Da kaster du ikke barnet ut med badevannet, og du kan også være at du kan være enda tøffere i de industriene hvor dette lavthengende frukt, og så har du litt respekt for at det ikke like enkelt for alle. Så det foreslår vi i vårt alternative statsbudsjett, og veldig i tråd med det både NHO og LO mente var riktig tilnærming på dette. Men det betyr ikke at man skal være mindre ambisiøs, for man har nøyaktig samme utfall. Det bare hvordan man kommer dit. Og det altså, og da tenker jeg det at du setter noen tydelige krav om at du skal score på stadig forbedret karbonproduktivitet og stadig bedre ressursproduktivitet. Altså, du skal bli flinkere per år til å få til flere tjenester eller enheter produsert per utslipp, og flinkere per år til å få til mer tjenester eller varer per ressurs, altså per jomfruelig ressurs. Mm. Mista de lydene. Da kan vi gå til deg, Ole André. Senterpartiet har jo markert seg ganske skarpt i avgiftsdebattene de siste par årene. Hvordan tenker dere om det å differensiere mellom sektorer for å unngå uheldige konkurranseeffekter? Vi ligger nok litt på samme linje som Arbeiderpartiet her, at vi må ha klare, konkrete mål. Men så ser vi at dette har noen uheldige virkninger, den flate avgiften som nå innført. Vi kan bare ta produksjon av noe så enkelt som gipsplater i Norge. Vi har to fabrikker. Den ene i kvotepliktig sektor, den andre under. Det står om 80 industriarbeidsplasser i Fredrikstad, som på en måte får en veldig urettferdig behandling. Så vi jo mer tilhengere. Vi har vært en veldig sterk forkjemper for et CO2-fond for næringstransport. Å se på den type virkemidler, også for andre næringer, det tror jeg kan være nyttig, sånn at vi får fasa i ny teknologi og kommer i gang. Og siden alle partier her jo enige om at vi skal jo nå dette målet, regjeringen har jo sagt at man skal ikke bruke de fleksible mekanismene som ligger som en sånn exit-mulighet, nødutgang om du vil. Vi skal gå ut hovedinngangen, som består av å kutte utslippene. Og Klimakur har pekt på forbud som et effektivt, styringseffektivt virkemiddel. Vi kan jo se for oss, som Stig var inne på, at et signal om fremtidig fossilforbud i de delene av industrien, altså som Gunnar Grini pekte på,
kombinert med støtteordninger, enten det Enova eller det en annen fondsløsning. Det kanskje det viktigste er kanskje ikke fondets organisering, men at det finnes penger til å finansiere investeringer. Det en vei å gå, å signalisere forbud? Tør vi være så tydelige? Det jo... Det koster jo ingenting, det koster ikke en eneste arbeidsplass i dag å vite at det kommer et forbud om 10 år, men det gir likevel et klart signal. Det en aktuell mulighet, Lene? Ja, jeg synes det. Utfordringen jo den balansen, ikke sant? For vi opplever jo i politikken, de gangene vi kommer med forbud, så kommer det jo alltid en rekyl. Bompenger, og bompengedebatten var jo kanskje liksom det ultimate eksempelet på det. Så for oss så handler det om det å klare å finne den balansen mellom pisk og gulrot. Så ja, forbud, ja, påbud, og ja, insentiver i investeringsperioden og alt det der. Men der, jeg tror for oss politikere så handler det om å finne det litt sånn, ja, den gyllene middelveien som gjør at vi klarer å kutte nok utslipp, men i valget mellom ulike pisker, vi skal ha litt pisk og litt gulrot, det tror jeg alle enige om, men i valget mellom ulike pisker så kan forbud være et alternativ til avgift, fordi det, en avgift den må, ja. den treffer her og nå, noen ganger veldig positivt, noen ganger negativt. Forbud liksom med på menyen? Ja, jeg tror nok det, fordi det lettere, altså du styrer jo markedet i større grad, ikke sant? Fordi du har et mål på sikt som gjør at du da over tid kan tilpasse deg. Og jeg tror nok mange i næringslivet ønsker seg det, men det kommer jo litt an på hvilken bransje det også, så vi får litt sånn blandet tilbakemelding. Og selv liberale partier aksepterer noen forbud, Kjetil? Ja, vi har jo sett at det virker, så vi må jo kombinere virkemidlene her. Ja. Så det, men litt overordnet så må vi jo se på det her som en stor mulighet. Det jo der vi nå får hjelp av hele Europa, som går foran og tar på seg en ledertrøye. Og det her bringer jo fram nye muligheter for Norge. Vi ser jo hvordan elektrifiseringen på personbilsektoren i Norge har gått, og det kommer andre aktører utenfra og vil teste ut ny teknologi i Norge. Og vi ser jo hva vi gjør på grønn skipsfart, for eksempel. Vi må bruke alle de mulighetene og henge oss på det store Europa som skaper de mulighetene for ny industri og ny næringsutvikling og innovasjon. Og i Norge så har vi jo rigget oss med mange virkemidler, og Nysnø jo den siste i den paletten av virkemidler. Og finanssektoren blir veldig viktig, for at vi investerer allerede veldig mye, vi bruker veldig mye, og vi trenger kanskje ikke opp så mye, og derfor så hvilke investeringer vi gjør og hvordan vi bruker de pengene som allerede i omløp, blir veldig viktig. Og kanskje det aller viktigste. Men forbud virker også. Vi ser jo at utfasing av oljekjeler har jo virket. Og det har vært satt opp masse overgangsordninger på det. Men de må jo også være kost-nytte-basert. Og det jo der vi nå har gjort en stor jobb med å ha et felles regelverk med EU og, på klima. Nå har vi også fått utviklet det grunnlaget for å lage et klimabudsjett og ha den store himmelen over dette her, og da det lettere å bruke ulike virkemidler, men også ha en tempoplan da, og det jo der forbud kommer inn, fordi at vi jo nødt til å ha en hastighet på det her, som kanskje det mest krevende for oss. Teknologi og omstillingsevne finnes. Må stoppe der. Men Espen, forbud på menyen deres? Ja, definitivt. Altså, vi for både forbud og påbud og... Ja. Og langsiktige mål. Jeg tror det veldig viktig å ha et sett av virkemidler, men det vi har sett, for eksempel California, som har fått det veldig mye, California stat, har jo satt krav som det progressive, altså innen 3 år skal du oppnå dette, innen 6 år skal du oppnå dette, slik at du setter en bane for næringslivet som de da forholder seg til, og da vet du hvor du skal. Og det kan for eksempel inkludere at sånn og sånn blir forbudt om 5 år. Og mens det så får du støtte til å finne andre løsninger, for eksempel. Så vi må bruke alle disse virkemidlene, og så vil jeg si at jeg veldig enig i det Kjetil Kjenseth sa nå. Altså vi må slutte å se på dette som et problem, og se mer på det som en mulighet. Fordi at hele verden, og i hvert fall vår del av verden, kommer til å gjøre disse tingene samme hva vi syns. Det bare spørsmålet, hvor vi tidlig eller sent i den prosessen? Og da hvis vi tidlig på, når bruker de virkemidlet, den viljen til å bruke staten aktivt som vi av og til har her i landet, viljen til å trekke sammen, så kan vi også utvikle løsninger som så etterspørres om noen år fra mange andre. Ellers kan vi vente til dansker og kinesere har funnet opp for oss og komme etter. Ja, Ole André, det forbud på... Ja, alle de virkemidlene står også på vår liste, forbud og påbud og støtte. Og det opplever vel i hvert fall vi at etterspørres også fra næringslivet. Men man ønsker langsiktighet, man vil ikke ha et forbud fra i morgen, men ha en fase hvor man kan jobbe seg inn i en ny hverdag. Og så er det viktig for oss at hvis vi setter oss den type, lager forbud eller påbud,
så det viktig for oss også at vi får til norsk verdiskapning på det, for vi trenger en omstilling fra petroleumsbasert industri og over til landbasert, grønn, bærekraftig industri. Og der har vi kanskje ikke lykkes så godt med elbilpolitikken. Vi har klart å få masse elbiler ut på veiene, men det har ikke bidratt til norsk verdiskapning, og det må vi se på fremover når vi skal fase inn ny teknologi. Kort, altså, veldig enig, Ole André, på det. Og det Norge har to problemer, ikke sant? Vi har det, eller to utfordringer. Vi har den alle har, nemlig hvordan kan vi gripe det grønne skiftet. Og, men så har vi på toppen av det at vi som et rikt og vellykket land skal gjøre det samtidig som vi kommer til å se et kraftig fall i oljeinntektene. Så det, liksom, det akselererer behovet. Det siste har jo ikke Finland og Danmark og Tyskland på samme måte. Så det må vi virkelig ta på alvor, at vi skal erstatte det som vår primære inntektskilde i løpet, og det må vi begynne for alvor med i løpet av 2020-tallet. Det brenner under føttene på oss hvis ikke vi får til det. Så den verdiskapingsdimensjonen av det grønne skiftet kan ikke understrekes. Samtidig så er det, men også samtidig som jeg tror alle enige med deg i det, så tror jeg det viktig å understreke også at vi har ikke noe sånn à la carte-meny. Alle de boblene fra Miljødirektoratet, det ikke en... Det ikke en à la carte-meny. Vi må gjennomføre i praksis alle sammen ganske raskt hvis vi skal klare målet. Vi kan ikke velge bare de tiltakene vi synes morsomme eller lønnsomme eller som skaper arbeidsplasser. Vi må ta også de som kanskje svir litt. Og da har jeg lyst til å vri oss litt over fra industri over mot transport og ikke minst persontransporten. Altså, det der velgerne deres møter klimapolitikken aller tydeligst. Det i når de skal velge transportmiddel, om de skal velge bil eller velge drivstoff, og da spørsmålet, NAF har jo utfordret dere her til å beholde momsfritaket. Det jo åpenbart et effektivt grep, men også et dyrt grep. På hvilken måte har dere tenkt til å nå 2025-målet om null salg av fossile biler i Norge? Og gjerne, jeg har lyst til å legge til at det jo en veldig stor fordel for klimaoppnåelsen at vi ikke bare når 2025-målet, men at vi veldig langt på vei allerede neste år. Mm. At vi kanskje klarer 80%, 90% i årene før 2025, for da har vi kuttet ned mange år med utslipp. Vi kan jo begynne med deg, Helene. Hvilken vei vil du gå? Og fortelsvis ikke bare si hva du synes høres bra ut, men hva du tror Høyre har tenkt å gjøre? Jeg trodde vi alltid sa det vi syntes bra ut. Nei, altså Klimakur jo ganske tydelig. Det jo biodrivstoff og elbiler egentlig, altså, som løsningen på veldig mye. Men virkebilene for å få det til å skje. Ja. Og vi kommer jo til nå, altså elbilfordelen jo fredet frem til 2021. Og det jo neste år. Og da burde det er til og med. Det er til og med. Til og med 2021. Ja, ja. Ja. Men vi holder jo på med programprosessene våre i alle partier, og dette jo en av de tingene som kommer til å bli debattert mest heftig. Fordi det jo den der kombinasjonen igjen da, av at vi ønsker å kutte utslipp og vi ønsker å nå målene, samtidig som vi taper ganske mye inntekter på dette her. Og Høyre, som dette, vi later som ikke vi kalkulatorparti, men siden vi ikke så mange her, så kan jeg avsløre at vi tenker fortsatt litt på penger. Men det inntektsgrunnlaget, det jo også en sånn veldig viktig del av det, men jeg må jo innrømme at vi nok ganske mange som kommer til å kjempe for å beholde mange av elbilfordelene videre etter 2021. Hvordan den sammensetningen blir, det vet jeg ikke. Men jeg tror jo vi kan jo ikke avslutte det etter 2021, så for å oppnå målet som vi ønsker i 2025, vi har jo sagt at vi ikke ønsker forbud, så vi jo nødt til å ha virkemidler som funker, og da kan vi på en måte ikke sette en strek i 2021. Så. Espen, dere har et eget forslag der. Ja, altså vi kommer helt absolutt garantert til å opprettholde fordelen med elbil. Det skal ikke på noe tidspunkt bli mindre attraktivt å kjøpe elbil framfor fossilbil, eller tvert imot. Så har vi sagt at på et tidspunkt så må man kanskje begynne å tenke på å innføre moms på de dyreste bilene. Og det har å gjøre med noe faktisk Camilla var inne på, at du skal også ha med deg folk. Og vi opplever jo der ute at det en del mennesker som reagerer på at hvis du kjøper melk eller bleier eller sykkel, så betaler du moms. Men hvis du kjøper Porsche Taycan til 1,4 millioner, så det ingen moms, ingen avgift, ingenting. Og det veldig fint. Kjøp gjerne Porsche Taycan, men du kommer til barnehagen med Audi e-tron også, som koster under 600 000, for eksempel. Og derfor så sier vi at hvis du innfører veldig forsiktig moms fra den første kronen over 600 000,
Så det betyr altså at en bil som koster 599 000 får ingen moms, og en som koster 700 000 får 25 000 i moms. Det betyr at når du går helt over I luksusklassen, så kan du betale litt. Men det vil til enhver tid bli kompensert med at det skal være tilsvarende dyrere å kjøpe fossilbil, for da forbereder vi oss på den virkeligheten som kommer om noen år, hvor elbil vil være dominerende I markedet. Så det et forsøk på å kombinere to instinkter, nemlig at du kan ikke fullstendig frita denne varen som den eneste I Norge fra moms for all fremtid, og vi kan heller ikke svekke insentivene. Men da har jeg lyst til å spørre Ole André Myhrvold, hvis dere skal være med å lage statsbudsjett om et par år, dere har vært ganske tydelige på at dere ikke ønsker å øke kostnaden med drivstoff, men man villig til å øke avgiften på nye biler? De rammer jo først og fremst de med god råd som kjøper nye biler, og det å gjøre en fossilsuv litt dyrere for at færre skal velge den, det innenfor, synes du? Jeg vil si som Lena, hvis du spør meg, så det innenfor, men... men vi har jo bedt om en avgiftsmelding, fordi at avgifter rammer skjevt både sosialt og geografisk, så vi ønsker jo en helhetlig gjennomgang av avgiftene. Så det tenker jeg på en måte en inngang på det. Og så Senterpartiets partiprogram klare på at elbilfordelene ved kjøp skal opprettholdes. Og så det en debatt I programprosessen nå, om man på en måte skal innføre en grense da, I forhold til luksusbilsegmentet. Men noe av det som enda viktigere å få til nå for å fase inn elbiler I enda større del av landet, å få ut, rulle ut en ladeinfrastruktur, også I distriktskommunene, sånn at folk faktisk ikke har den rekkeviddeangsten, sånn at man føler at elbilen trygg, ikke bare til barnehagen og til jobb, men også når man skal besøke bestemor og bestefar I Bergen. Mm. Og veldig mange av oss byfolk som har elbil, vi... Du har Onkel Ampera, har du ikke det? Det jo... Ja, vi, mange av oss byfolk som kjører elbil, vi kjører den jo nesten bare på bygda, så vi ja. Vet jo at den funker der også. Ja. Ja. Men bygda, du kan lade, du får jo ikke lade I byen. Ja. men Senterpartiet står fast på elbilpolitikken. Det partiprogrammet vårt. Og det... Partilederen din har gjort et poeng noen ganger av å gjøre litt narre av elbilpolitikken, men den... Jo, men det har jo handlet om to ting. Den mislykket I den forstand at vi ikke har klart å bidra til veldig mye norsk verdiskapning og teknologiutvikling. Det skulle vi kanskje sett på I starten. Men det var jo sånn at noen av bruksfordelene med elbil, de ble jo faset inn fordi man skulle hjelpe Think I Aurskog. Så lykkes ikke det dessverre den gangen. Men det var på en måte inngangen, og der var Senterpartiet en pådriver. Og så ser vi det at vi nødt til å få med oss folk I den viktige omstillingen vi skal gjennom. Ellers så får vi altså sånne type folkeopprør, og da blir det veldig tungt å få til den omstillingen. Vi må ha folk med oss, og da må vi også ha en avgiftspolitikk og en politikk for klimaomstilling som gjør at folk faktisk har forståelse. Ja, nå må jeg kjette til sin tur først, Lene. Jeg har bare lyst til å høre med deg, for Venstre vært veldig tydelig på at elbilfordelen ikke skal røres. Det har også klimaministeren sagt, både før og etter at han ble minister, tror jeg. Hvordan ser dere for dere, det som Espen peker på her, det greit at du får momsfritak også når du krysser av på glasstak og 20-tomsfelger og andre ting på bilen til over en million kroner? Ja, men dette må vi se I perspektiv, for elbilfordelen ble innført I 2003 under Bondevik II. Venstre hadde samferdselsminister, og da var det jo ikke noe aktuelt, det var jo ikke noe nesten omsetning. Så har vi brukt 15 år på å komme dit vi I dag, og enda så har vi få år på å komme til 2025. Vi nødt til å fortsette den hastigheten. Og uten at Norge hadde lagt til rette, og uten at Tesla hadde vært der, så hadde vi ikke fått den utviklingen vi har I dag. De har brekket om en hel industri. Så på tur, og det tar enda noe tid, og vi har ikke så mange millioner elbiler å ta av I 2025, så Norge må på en måte fortsette å lede an for at vi skal være attraktive for leverandørene, det det ene. Det andre at det her har jo ført til en verdiskaping I Norge, altså vi har 20 000 som jobber I elektrifisering I Norge, og det blir kanskje en fordobling de neste 10 årene. Det her vi går foran på elbiler, vi går foran på grønn skipsfart, og en stor del av det her infrastruktur. Så må vi også bygge om norske hjem. Vi sammen med Albania, det eneste land I Europa, som har 240 volt enfase. Det tar 10 timer lengre for meg å lade I enfase enn trefase på min lille Renault Zoe. Så da har du ikke natta å lade på. Og halvparten av norske hjem må altså bygges om. Så det fra stort og smått som må skje. Men det ikke all verdens dyrt å gjøre. Det mye billigere å gjøre det for kraftselskapene, nettselskapene, enn å investere veldig mye I en ladeinfrastruktur.
Men den skal vi også bruke penger på, og ladeinfrastrukturen også viktig. Men etter hvert som vi elektrifiserer, så det ikke bare på transportsektoren vi skal gjøre det. Men vi skal elektrifisere mer enn personbil, det helt riktig. Og en av de tingene vi må gjøre noe med jo lastebiler og varebiler og andre former for næringstransport. Og der har vi sett at der jo ikke virkemiddelpakka like stor, for de betaler ikke engangsavgift, så det bør de kanskje heller ikke gjøre av konkurransehensyn, og de betaler heller ikke moms på samme måte, de har jo både inn- og utgående moms. Med andre ord så trenger vi andre virkemidler for å få det samme trøkket på næringstransport, og Lene, hvilket virkemiddel foretrekker du vi har? For nå må vi huske på at nå snakker vi om nye, ikke de vi har, nå skal vi ikke forsvare det regjeringen har gjort, for det har vi sett at den referansebanen bringer oss ikke dit vi skal. Hvilke nye virkemidler tror du kan bli aktuelle for å få fart på elektrifisering av næringstransport? Altså jeg tror, sånn som for eksempel i byene, da, så tror jeg veldig på det å ha nullutslippssoner. Det har jo vært en ting som har vært diskutert lenge. Som har ligget i da må regjeringen tillate det, ikke sant? Ja, så det mener jeg at vi må få på plass. Og det jo på et vis et positivt insentiv. Så jeg tror sånne typer virkemidler veldig positive. Men jeg har bare lyst til, før vi snakker om det, så har jeg bare lyst til å svare på det Senterpartiet sa om at det så innmari vanskelig å lade på bygda. For det en sånn myte som jeg opplever på en måte blir gjentatt og gjentatt og gjentatt. Jeg bor på bondegård, og jeg bor på bygda. Jeg lader ikke når jeg i byen her. Jeg lader hjemme på bondegården min, for der det enkelt, der jeg strøm. Og det litt nærmere når vi skal ha med folk på ting. Altså vi debatterer hele tiden at vi må ha med folk, og vi møter den rekylen hele tiden, at bompenger så fælt, og det så vanskelig å lade. Men da trenger vi jo at Senterpartiet ikke gjentar de mytene. Ja, men jeg sa ikke det. Vi trenger å bygge ut ladeinfrastrukturen, var det jeg sa. Ja, vi enige om det. Altså, jeg ofte i Valdres, der det 12 hurtigladere, og den eneste gangen de fulle, det når det fryktelig mye byfolk der. Ja. Og på første påskedag. Da trenger vi også at Senterpartiet ikke foreslår billigere bensin på bygget, da, for det hjelper ikke for elbilene, for å si det sånn. Men hva er næringstransporten, Lene? Har du noen virkemiddel? Du må få det ut. Ja, du måtte få det ut, men jeg vil gjerne ha mer. Kan vi få høre litt, noen korte ideer. Vi må ha sterkere virkemidler for næringstransport. Det skjer ikke uten det. Hvilke virkemidler aktuelle? Jeg tror jo det var veldig viktig akkurat det der med investeringsperioden. Altså, jeg tror vi må ha tiltak akkurat i investeringsperioden, så man kommer over den kneika. For det jo noe med at vi må legge til rette sånn at vi skaper et marked, og så begynner markedet å rulle av seg selv, forhåpentligvis da etter hvert. Så jeg tror på sterke insentiver i starten, og så tror jeg på det, altså type forbud, påbud, nullutslippssoner, sånne ting som det. Så, ja. Men det mye støtte her nå, altså vi bare på utgiftssiden. Skal vi, det greit for meg, om alt dette finansieres med oljepenger eller gud vet hva, men liksom, kan vi se for oss at finansieringen av CO2 eller nullutslippsfondene eller hva vi kaller det, enten det i Enova eller andre steder, at økt avgift på næringstransport, økt CO2-avgift eller andre former for innbetaling en del av pakka, eller skal vi bare pøse på med penger? Jeg tror nok vi må legge til grunn at det kommer til å være en del av pakka, og det tror jeg vi kommer til å se egentlig på alle sektorer. Jeg tror nok at vi kommer til å legge opp til å trappe opp CO2-avgiften over hele linja. Hvordan det blir gjort, det vet jeg. Fra veitransport, hvor det går i null fordi dere senker veibruksavgiften. Ja, vi får se fremover da. Mm. Nå er FRP ute. Da. Ny regjering. Ja, ny skjønt, ja. Ja, siden du nevner det. Finnes det, jeg tror nesten, jeg sitter på nesten alle i denne salen, sitter og tenker, kan ikke regjeringen bare nå lage statsbudsjett med opposisjon, altså med Arbeiderpartiet og ikke prøve å gjøre det med FRP? Altså, bare liksom, ok, nå må vi ha et nasjonalt kompromiss her, at vi lager klimapolitikk på tvers, men det kommer ikke til å skje. Lage klimapolitikk på tvers, det kommer til å skje. Altså, ikke statsbudsjett og avgifter? Nei, på statsbudsjettet så kommer vi til å søke samarbeid med FRP. Det kommer til å ligge til grunn. Så vi gjør det. Ja. Men altså, vi jo ikke fremmed for å samarbeide med Arbeiderpartiet i gode klimasaker, så vi gjør gjerne det. Før vi skal innom landbruket også, men jeg har lyst til å bare ta en liten kjapp runde for det. Vi har snakket lenge om CO2-fond. Nå har vi fått en fondsløsning i Enova. Altså det rettighetsbasert støtte til blant annet varebiler. Det kan også komme på lastebiler. Er det fortsatt sånn at Senterpartiet og Arbeiderpartiet vil, hvis dere får muligheten til det, lage en annen løsning, for eksempel Alanox-fondet. Hvor er vi der? Du kan jo begynne. Senterpartiet har vært og klare på det. Vi vil ha et selvstendig CO2-fond som næringslivet er med og styrer og har eierskap til. Og betaler inn i. Og betaler inn i, helt riktig. Friske penger, altså ikke bare at du tar penger ut av statsbudsjettet og putter inn. Mm.
det må være friske penger inn der, ja. Ja, som du som næringsliv betaler selv. Ja, og som man da forplikter seg til å kutte utslipp i forhold til, og så vil man da få rullet ut ny teknologi. Okay. Og så vi fornøyde med at det har kommet en støtteordning I Enova også. Men vi trenger å rulle ut teknologi på enda flere fronter enn bare pizzabiler og avisbud. Ja. Vi trenger også tungtransporten, vi trenger landbruket, vi trenger kystskipsfarten. Og da mener jeg at et sånt fond helt nødvendig. Espen. Her vi opposisjonen enige. Altså, regjeringen tror jo at staten må løse alle spørsmål. Vi mener at man kan... Hilsen Arbeiderpartiet. Ja, man kan av og til faktisk samarbeide med aktørene I markedet, og den ideen om et CO2-fond som næringsaktørene med og eier og betaler for, selvfølgelig, og forplikter seg på, den I prinsippet god, så vi vil fortsette å stå på den. Så registrerer jo vi at vi tappte kampen om det, og vi glad for at det penger I Enova. Men det mener jeg det der du kan, så bør du lage den type partnerskap med de det gjelder. Fordi det ikke bare å skaffe pengene, det også å skape en slags entusiasme og driv og ønske om å eie dette og ta litt stolthet I det. Og ikke bare krysse på et skjema for støttetiltak fra staten. Mm. Og så har jo både Zero, både Zero og andre organisasjoner og partier og andre har jo nevnt muligheten for å bruke avgiftsvirkemidlet, altså ikke som det eneste, men som det viktige virkemidlet det for å få kostnadseffektivitet og lønnsomhet på tvers. Bruke avgifter, men samtidig kompensere berørte grupper gjennom for eksempel at du overfører pengene fra avgift rett inn I et fond, sånn som nullutslippsfondet eller CO2-fondet, eller at du overfører direkte... Bruker du det fondet til tiltak for å fremme teknologiendring? Og klarer vi å selge inn økte avgifter til velgerne hvis vi fører pengene tilbake på den måten? Det en mulighet? Ville dere gått inn I valgkampen og sagt det at vi skal øke avgiften, men pengene skal gå rett inn til å gjøre det grønne skiftet enklere og lettere for deg og din bedrift? Jeg tror alltid det enklere, hvis man klar. Nå tilfeldigvis erfaring som ordfører, og det klart at når du skal innføre, hvis du må innføre eiendomsskatt, og sier at den eiendomsskatten skal gå til å bygge den skolen, så det mye enklere. Da kan du faktisk, da vinner du valg på det. Ja, så bare ikke går til kulturhus. Nei, Jeg tror vi nødt til å tenke mer på det. Altså prinsipielt sett så vil jeg som god sosialdemokrat mene at man folk betaler etter evne, og så vil veldig kloke politikere fordele det man får inn etter behov. Ikke sant? Det prinsipielt sett riktig. Men det kommer til å bli så stort, og dette blir dyrt. Ikke sant? Det krevende vi skal gjennom et skifte vi ikke har sett maken til I løpet av 10 år. Og det kommer til å koste, det kommer til å kreve innsats, og derfor tror jeg at du må gjøre tydeligere enn du har pleid å gjøre, koblingene mellom dette må vi ta fra deg altså som avgift, men dette det du får. Så jeg tror du nødt til å gå den veien I noen grad for å kunne få folk med på dette. Mm. Ja. Ja, så det en åpenbar motivasjon for de som skal delta I det her, at en ser hva pengene går til, og at det går mest mulig direkte til det en har nytte av. Men det har også skjedd noe nå. Nå har EU lagt på banen sine ambisjoner, og vi har hevet lista over 50% og skal gå det I løpet, og da må vi også ha en tempoplan. Og det å opprette mange byråkratier, mange virkemidler, har også sin pris. Og skal vi holde tempo og hastigheten her, så må vi utnytte de aktørene som I gang, har gjort mye på digitalisering på virkemidler, Og så kan det hende at du kan justere det etter hvert og opprette nye, det må vi antagelig, for det enda flere som skal være med på det. Men du sier forsterke framfor nye, det du sier? Ja, så jeg tror at vi skal bygge på det vi har nå, og komme I gang og få til tiltak. Altså, når ASKO har bestilt 4 hydrogenlastebiler, og Skandia produserer og leverer 75 000, så sier det noe om hvor en enorm innsats vi må legge I. De har jo fått støtte av Enovas nullutslippsfond, men skal vi gjøre det, skal vi ha 500 sånne lastebiler neste år, så blir det mye Enovas støtte, så må vi ha mer penger inn. Noen av dem. Vi må ha flere med mer innslag av biodrivstoff, avansert biodrivstoff. Vi må også ha biogass, så vi kan se på virkemidler. Altså, biogass jo ikke mulig å handle over landegrenser. I Norden kan vi gå sammen, skaffe fram mer råvarer og mer drivstoff i samarbeid. Og det også, tror jeg, vi må lete mer etter å samarbeide med andre aktører, særlig I Norden, fordi at vi ganske like. Vi har mye felles virkemidler, og vi har mye felles ressurser som ikke helt oppe på hverandre, så vi kan spare med hverandre og bruke også sånne muligheter til å ta posisjonen I Europa. Vi skal fra vei til og over til kjøleskapet og til maten vi spiser og dyrker. Da kan du begynne med deg, Lene, siden du jo du er jo ikke sånn veldig utøvende bonde, men I hvert fall bor du på en gård og eier en gård.
Og du har markert deg som en bondevenn I Høyre. Men også vet jeg også at du ikke noen stor kjøttspiser, men samtidig så det jo sånn at det også begynner å blande seg opp I hva folk skal spise. Det ikke noe politikere har sånn kjempelyst til å gå tilbake på. Nei, jeg må innrømme, jeg merker det selv, ja. Når folk skal fortelle meg hva jeg skal spise og ikke spise, så blir jeg liksom, det handler noe om den der frihetsfølelsen og valgfriheten som ligger litt sånn der forankret I ryggraden hos veldig mange høyrepolitikere, tror jeg. Men jeg tror vi kan gjøre dette på en positiv måte, I stedet for å si det at du får ikke lov til å spise den tacoen på fredager, at man legger til rette for at folk velger annerledes. Altså, I Norge så spiser vi allerede mye fisk, og legger til rette for at man spiser mer fisk på en positiv måte, tror jeg mye bedre enn å liksom kjøre og sånn. Og, jeg liker ikke å bruke begrepet kjøttskam, for jeg opplever at det medieskapt. Og jeg opplever egentlig ikke at noen forteller meg som bonde at jeg helt håpløst, fordi vi produserer noe vi ikke skal produsere. Men jeg tror veldig på å vri hva vi spiser og hva vi legger til rette for at folk spiser, men det må være på en positiv måte, for det liksom noe med det der om å kaste ungen ut med badevannet. Altså, norske bønder leverer bra. Jeg opplever bondelaget I Vestfold, som jeg har veldig mye med å gjøre, som veldig offensive på klima, mye mer enn egentlig det kommer fram I media. Så jeg opplever at bonden veldig på ballen. Så jeg tror vi nødt til å ha positive virkemidler, vi nødt til å ha positive insentiver, men ikke kjøre en sånn der ja eller nei til kjøttdebatt. Men jeg sier jo ikke, vi kan jo, selv om man ikke blander seg opp I hva folk spiser og moraliserer, så kan man jo også bruke politiske virkemidler for å påvirke atferd. Og da det kan noe tygge litt på det, men det aktuelt med virkemidler for å få den reduserte kjøttforbrukeffekten som Klimakur har pekt på? Det aktuelt med endring I landbrukspolitikken for å nå det, eller det aktuelt med altså justeringer i avgift? Noen har nevnt kjøttavgift. Espen? Jeg for øvrig også bondevenn, offisielt, for jeg ble utnevnt til årets bondevenn av bondelaget 2012. Så jeg snakker som bondevenn. I Norge har vi, fordi jeg sto opp for importvernet, altså vi har to veldig sterke virkemidler som fantastisk nyttige nå, altså ekstremt nyttige. Vi har et solid importvern som vi har lov til å ha, for det den avtalen vi har med EU, ellers vi med på alt EU gjør, så lenge det ikke... Akkurat det tror vi alle enige her, at vi skal ikke redusere produksjonen og spise mer importkjøtt. Men det det ene virkemidlet. Det andre at vi bruker I overkant av 16 milliarder kroner på landbruket per år. De to virkemidlene gir oss et enormt spillerom for å støtte bondelaget og bondesvåbrukelaget og de aktørene som nå faktisk ønsker å gå gjennom en transformasjon. Og da mener jeg at du skal ta... Altså, vi trenger ikke å fortelle folk at de spiser mindre kjøtt. Det skjer. Altså, ungdommen spiser mindre kjøtt, og det kommer de til å fortsette med når de blir eldre. For det er en forbruksendring, det en generasjonsforskjell, og det skjer av seg selv. Jeg bare ser det på mine barn og alle de kjenner. Det en helt annen tilnærming til dette. Da må man heller prøve å styre mot at vi har gode norske produkter som treffer det markedet som vil være der når forbrukerne likevel endrer atferd I forhold til fordelingen av hvor du dyrker gras, hvor du dyrker korn, hvor du dyrker grønt og sånne ting. Og så får du heller bruke en del av disse virkemidlene til å produsere mer kjøtt I litt mer marginale strøk av landet, og så andre ting der du har den beste beitejorden. Dette går det an å gjøre på en landbruksvennlig måte for å opprettholde både bosettingsmønster og produksjon, men med litt annen vridning, fordi vi har importvern og støttetiltak, og alle kjenner og ønsker å opprettholde begge deler. Ole André? Kan jeg bare si en kort ting til det med... Veldig kort, veldig kort. Veldig kjapt. Altså, vi kan jo også se på importvernet, for vi driver liksom hele tiden og freder det, og det viktig, og det fint. Men det går jo an å bruke det som et virkemiddel for å legge litt rette for at I større grad lønner seg å kjøpe norsk. Altså, når du I eplesesongen I Norge kan kjøpe eple fra New Zealand, som har seilt hele verden rundt, så det jo et land som ikke helt på plass. Dette jeg personlig ordnet med ost. Ole André? Det ingen her som har lyst til å ta rotta på landbruket, men samtidig så spiser, som Espen sier, så spiser kidsa mindre kjøtt enn oss. Og det kjøttforbruket kommer antagelig til å gå ned, selv om vi ikke prøver å få til. Men da blir spørsmålet mitt, kommer Senterpartiet til å foreslå virkemidler for å få det opp igjen? Nei, jeg har ikke lyst til å legge meg så mye borti hva folk har på middagstallerken sin. Men jeg opptatt at vi skal bruke de ressursene vi har her I landet på å produsere mest mulig mat til egen befolkning. Og I dette landet så det, som bondelaget også sa I sted, det 3% dyrka mark, 2/3 av det gras. Og det graset, det kan ikke du og jeg spise, men det kan kua og sauen spise. Og det en del av det biologiske kretsløpet, og vi må skille litt på det fossile og det biologiske kretsløpet. Og så har bondelaget og småbrukarlaget forpliktet seg til å kutte 5 millioner tonn I en avtale. Det mener de skal få til.
Og da jeg mer opptatt av å gi positive virkemidler for det, for at de, når de kommer frem med sin plan, at vi klarer å nå de målene, enn å moralisere hva folk har på, på plata si. For det er... Det vil bli et helt annet Norge hvis vi brakklegger 1 million dekar og setter 5 000 bønder på, porten. Da vil Gudbrandsdalen se helt annerledes ut enn det han gjør i dag, for å si det rett ut. Og, det er en vei vi ikke har lyst til å gå. Og vi mener også det norske landbruket i seg selv er et av verdens mest klimavennlige landbruk. Norsk storfeproduksjon er, det er den mest klimavennlige kua i verden. Så oppfordringen er spis mer norsk kjøtt, og da kan du være, eller spis mer norsk mat. Da kan du være ganske trygg på at klimaavtrykket også er bra. Og så er jeg enig med Lene. Det er jo et paradoks. Når du får økologiske epler fra New Zealand midt i den norske eplesesongen, sånn bør ikke være. Da bør den heller spise epler fra Hardanger. Og, hvis noen vil ha vegetar-taco, så må de ta til takke med frossen øko-soja-kjøttdeig fra med tysk bruksanvisning på. Men Kjetil, hvor står dere? Bonden er ikke freda, men hvordan ser Venstre på det? Altså, landbruket har jo store biologiske ressurser. Det er, må vi utnytte bedre. Det svetter alt for mye metan fra den møkkakjelleren, der hvor kua står, så vi kan begynne med det. Begynne i den enden. Biokull som... som ble nevnt her, altså det er jo mikro-CCS, det er store muligheter. Det sper på biogassproduksjonen, og det gjør gjødsel bedre, og det minsker avrenning, så det er vinn-vinn-vinn. Og det er alt for mange sånne tiltak som vi ikke har kommet i gang med. I tillegg så er det masse lovtak, det er god plass til å ha solceller på det taket, da får du også regulert strømforbruket og digitaliseringen på gårdene, og vi skal inn i en tid med robotisering og elektrifisering også av landbruket. Det er på gang, og det er mange aktører i Norge, og igjen så er vi det testbedet for verden, ved å prøve ut den Tesla-traktoren, Z-traktoren og andre er jo på tur inn i Norge. Så her kommer det til å skje veldig mye spennende, og det er jo da vi må være i posisjon til å ta de mulighetene som ligger foran oss, og samtidig kunne kutte utslippene i stor skala. Så akkurat her, fordi at bioenergiprogrammet har mislyktes her litt, og det har jo Riksrevisjonen og andre pekt på, vi har ikke greid å få ut potensialet. Så her må vi lete etter nye virkemidler, nye... nye måter å få i gang de tiltakene på. Men nå må jeg stoppe dere, fordi dere sitter på Stortinget, og Stortinget begynner sine møter klokken 10, som vi vet. Så vi er nødt til å runde av. Jeg synes vi har fått dekket av mange spennende temaer, og jeg har lyst til å bare si til slutt, eller minne om til slutt. Det er altså ikke en à la carte-menu vi hadde oppe her. Vi må gjennomføre alt sammen. Det spørsmålet er bare hvilke virkemidler vi velger for å få det til å skje. Og la oss ikke miste 1 eller 2 år på utredninger og prosesser her nå. Vi må få i gang virkemidler allerede i neste statsbudsjett, og gjerne revidert for den saks skyld. Så tusen takk til panelet, og tusen takk til alle som har kommet.